Visste dere at den samiske dansen en flerhundreårig gammel dansetradisjon? Dansen var så hemmelig at enn i dag det nesten ingen som vet hvordan den så ut. Den opprinnelige og eldste formen, sikkert i hele Europa, er Neudens dans. Den han brukte for å ta seg til andre verder og for å kunne se inn i fremtiden. Men det ikke sånn at det bare finnes en samisk dans. Nei, det finnes masse ulike måter på å danse på. Og den samiske dansen, den beveger seg under røyken.